Hei alle sammen! I dag skal jeg vise dere hvor utrolig enkelt vi kan lage et nytt hjem til en liten fuglefamilie. Alt du trenger er 1,5 meter planke, en sag, et borr, en hammer, en meterstokk og litt spiker. Det første vi må gjøre er å måle til planken vår. Så kutter vi til bitene, og til slutt så må vi borre et lite hull i den ene planken, slik at fuglene kan komme inn i det nye huset sitt. For nøyaktige mål og en nedlastbar oppskrift kan du besøke Facebook-sidene til Maxbo. Det første vi gjør er å ta bakveggen og spikre inn 4 spiker på siden. Sånn. Så tar vi sideveggene våre, som her. Og så setter vi de opp slik. Dette kan godt ta sitt god tid på. Så spikrer vi med et par bestemte slag. Og der har vi det første delen. Det neste vi skal gjøre er å sette på forveggen. Vi tar en spiker sånn, og spiker inn litt innenpå platen. Pass på å ikke svike på fingrene dine, det kan gjøre vondt. Så legger vi denne forplaten oppå her. Og der! Nå er vi klare. Det vi skal gjøre da er å snekre på bunnen og taket. Og hvis vi begynner med bunnen, så setter vi fuglekassen her. Og så spikrer vi inn, sånn som vi gjorde med de andre, 4 spiker på bunnen. Sånn, da er vi klare for å montere på bunnen. 1, 2, 3, 4. Flott. Da kan vi sette fuglekassen på kanten av benken her sånn, slik at den står støtt. Da skal vi spikre på taket. Sørg for at den er helt nøyaktig. Vi spikrer i en spiker. Den andre spikeren, den tredje spikeren, og den siste spikeren. Og da har vi en fiks ferdig fuglekasse. Dette er perfekt for en liten blåmeisfamilie eller annen småfugl. Hvis du har lyst til å gjøre det ekstra hyggelig for fuglefamilien, så kan du jo alltid pynte den litt, slik vi har gjort her. Man kan også feste en liten krampe på hver side. Så blir det litt enklere å feste huset til treet ditt. Da ønsker jeg dere lykke til!